men åssen i helvete kan du vite at du har det verre enn meg, da? Jeg har vært på det makkakjøret i en forpult uke, ass. Det mener jeg. Det slår glatt fire dager på fylla, ass. Når som helst, ass. Det der er bare piss. Du kan ikke tro hvor fyllesjuk jeg er nå. Fy faen, jeg er bare så utrolig fyllesjuk. Verre enn 100 år på speed, det skal være sikkert og visst. Det tror jeg faen ikke noe på. Hadde du vært meg, Odd, så hadde du skjønt det, ass. Det hadde du. Å fy faen, jeg har bare så noia, ass. De kjipeste makkanervene jeg for faen meg noen gang har hatt, ass. Og så kommer bønna her og forteller meg at det kryr av sivilsnutt utenfor. Ja, sivilsnutt overalt. Men bare ta det med ro. Det er meg de er ute etter. Fakta er at de har spana på meg flere dager. Er bønna også på nedtur, eller? Å, fy faen. Jeg er bare helt ute, ass. De prøver å få det der tøyenparkdrapet på meg, skjønner du. Faen, snuten, ass. Sier du det, bønna? Hvordan kan det ha seg? Han dem etterlyste i avisa var jo en spjæling med kort hår. Ja. Tror du meg ikke, eller? Politi-tegninger, vet du. Det lager dem bare for at han kødden dem er etter skal føle seg, sa jeg. Ja, jøss. Er det du som har gjort det, da? Sier du jeg er morder, eller? Jeg sier ikke en dritt, jeg. Men hvis de er så sikre på at det er deg, hvorfor kommer de ikke bare og tar deg da, bønna? Hold kjeft, da! Ikke prat sånn, da! Det kan gå troll i ord, ass! Dette blir liksom litt for mye for meg, dette. Liksom litt for mye nøye opplegg. Nei, ja! Vær så snill! Jeg orker bare ikke være alene nå, ass. Og i hvert fall ikke så lenge bønna sitter her. Nei. Visste dere at du er en av dem kjipeste folk jeg vet om? Ja, men så finner jeg et annet sted å sitte, da. Ikke faen. Slå på TV nå. Det er derfor jeg føler meg så kjip. Derfor jeg har sånn uro. Jeg har rota bort lekebilen min. Hæ? Jeg har hatt den så lenge jeg husker, ikke sant? Faen, så jeg var sneip og sånt, ass. Sånt har mening, ass. Det er faen meg noe som ikke stemmer når jeg har rota bort den lekebilen, ass. Har du blitt totalt paranoid, eller? I forrige uke, skjønner du. Så drev jeg styret rundt der i går. Rydda og sto i. Og så kom jeg til å tenke på lekebilen min. Og så fant jeg den, faen ikke! Jeg er Fredrik Skavlan, og dette er et program i skjæringspunkt, underholdning og debatt. Ved å sette etiske dilemmaer og verdispørsmål på spissen, ønsker vi å sette i gang en dialog omkring moral, syn, etikk faen, og faen! Etikering og ettertanke for dere der ute i fragmentariske og turbulente samtider. Gjester i studio er Thomas Hyland, kan ikke du slappe av litt da? Du stresser meg opp. Jeg må for faen meg finne den jævla bilen! Du har en suicidal venn, og du har et meget viktig møte på tapetet. Det handler om forretningsavtaler verdt hundretusenvis av kroner eller tilsvarende tap i millionklassen. Din venn ringer deg og annonserer at han befinner seg på randen av selvmord på vei til... Gud, forundre meg om det kom snut på døra. Du er den eneste han ønsker å snakke med, og du må komme øyeblikkelig. Dette har du opplevd før. Du har dratt av gårde og snakket din venn til fornuft. Så hva gjør du denne gangen? Ta sjansen på at din venn ikke dreper seg? Eller risikerer at forretningsavtalen går i vasken? Det er jo ikke mulig å tvile på en gang. Jeg hadde jo ikke latt så mye spenn gå til helvete, vel, for faen. Hva prater du om? Uansett hvilket pengebeløp det er snakk om her, så vil jeg vel aldri ha risikert at et menneske blir tapt, slik det blir antydet. Men det er jo ikke sikkert det var mulig, og da er det ikke noe annet å gjøre. Nei, nå må du faen meg kutte ut her, da. Og ja, det er jo ikke bare snakk om at man blir sur og gretten og slike ting. Det har jo også å gjøre med hva slags relasjon. Nei, sier du det, far? Fytte faen. Hva er det du driver og prater om, Odd? Nei, det er bare dette fjerne programmet. De driver og stiller helt syke spørsmål. Og så sitter det faen meg voksne folk og svarer helt seriøst på dem, ass. Hvis vi ser på de ulike etiske og moralfilosofiske teoriene som ligger til grunn for våre handlinger, så er det helt åpenbart at enten vi slutter oss til en... Men penger hadde du drit i. Hva er det de spør om, da?
Hvis du hadde hatt en kompis, ikke sant, som hele tida dreier med at han var hypp på å dø og sånn, skjønner? Han var suicidal? Ja, nettopp suicidal, men egentlig er han ikke hypp på å dø. Han driver og prater om at han er hypp på å dø, og han driver og master om at nå skal han gjøre det, men så gjør han det ikke. Ja, og så da? Si at du hadde noe opplegg på gang. Hvis du ikke møtte opp et eller annet, så tapte du masse spenn, for eksempel. Og han hadde ringt og liksom, nå gjør jeg det, og kom og stopp meg, liksom. Hva hadde du gjort da? Ja, men hvor sitt... Men han gjør ikke, ikke sant? Og det vet du. Ja, men faen heller, da. Hva mener du? Jeg hadde du ikke stilt opp da, hvis jeg hadde vært i en sånn situasjon. Hæ? Jeg hadde ikke bare drit i masse kroner da, vet du. Ja, hadde du latt meg døve da? Nei, men faen heller da. Hvis du drev og kødda med at du skulle drepe deg selv hele tiden, så hadde jeg jo for faen tenkt at ikke du gjorde det denne gangen heller. Ja, men si at jeg var alvorlig syk eller noe sånt da. Ja, så hadde jeg ringt til legevakta da, og så hadde de sendt pizzaekspressen. Ja, men hvis ikke det er nytt da? Nei, jeg vet da faen, men hadde du gjort det bare drit i så mye spenn? Du er faen meg bra kompis å ha, ass. Å, kutt ut da, Geir. Det skal jeg faen meg huske på, ass. Det er faen meg noe som ikke stemmer her, ass. Faen i helvete, er det denne han driver med? Så flinne han ved bordet. Ja. Det så jeg da, vet du. Hva er det han har kjørt i seg for noe? Hørte du, jeg sa det. Det er noe som ikke stemmer, sa jeg. Og så tryna bønna over bordet. Tror han lever? Skal vel en del til for at bønna kneler, tror jeg. Vet du hva? Det der, det skjedde fordi jeg ikke finner den der i lekebilen min, altså. Nei, dette er for fjernt, ass. Hva er det som skjer? Hvis du hadde hatt noe hele livet som du følte deg skikkelig knyttet til, ikke sant? Så hadde du jo vært litt på tuppa du også. Ja, mulig, men ikke en lekebil, ass. Jeg har kanskje ikke holdt den i hånda hver jævla da, men i hvert fall en gang i uka, ass. Nesten hele livet mitt. Og da er det faen meg noe som ikke stemmer når den er vekk. Fikk bønna fylleslag, eller? Han ble jo liggende og... Faen, så helvetes kjipe vibber, altså. Dette er bare begynnelsen på masse dritt, altså. Hvis bønnen er dev, hvis han er dev, så er det faen meg på grunn av den lekebilen der borte, altså. Nå tror jeg ikke på det jeg hører. Det er sant det, altså. Det er sant det. Skal ikke ta så lett på sånt nå. Dette er et tegn, altså. Det er noe dritkjipt på gang her, altså. Stol på det, altså. Men ikke på grunn av en lekebil. Da, hør her da. Du husker han alkisen som bodde her i leiligheten over? Han som kom på døra til alle døgnets tider for å ha med til å gå på pola? Husker du han? Jeg ble jo så irritert på han til slutt, så jeg sa til meg selv da, kan ikke du bare legge deg ned og døve snart da, ikke sant? Og for en uke siden så hørte jeg ikke noe mer til. Tenkte at nå har jeg vel lagt den inn eller noe sånt. Men så lå han faen meg døv der oppe. De fant den ikke før i går. Og vet du hva? Det var faen meg den dagen jeg sa det der til meg selv. Det var den dagen jeg hadde lekebilen min sist. Hva faen, du er skikkelig ute, ass. Ja, jeg er ute. Jeg er faen meg ute så det holder. Helvete, helvete, helvete. Jeg vil ha tilbake lekebilen min, for faen. Hvor i helvete er lekebilen min? Slapp av, jeg. Slapp av. Jeg tror jeg du har rett. Den nedturen din, jeg. Den slår glatt 4 dager på fylla. Slapp av. Slapp av.